Jeg heter Hågen Andam Petersen. Jeg jobber som pedagogisk leder på Nesse barnehage på Frøya. I dag så startet jeg dagen og kom inn døra, og fire stykker som roper på meg, smiler og sier jeg er glad for at jeg kommer om morgenen. Arbeidshverdagen min er egentlig akkurat det jeg gjør den til selv. Hvis jeg vil være ute i snøen hele dagen, så er vi det, eller så ser vi en film, eller vi har noen faste rutiner, som når vi spiser og sånn der. Men ellers så er det opp til hva jeg ønsker, og mine medarbeidere og barna ønsker. Det jeg liker aller best med jobben min, det er variasjon i hverdagen, og mye frihet til å gjøre de tingene som jeg har lyst til å gjøre. For eksempel eksperimenter. I barnehagen synes jeg er veldig morsomt. Ser alle spørsmålene og ideene for hvorfor ting skjer som ramler ned i hodet på ungene. Og synes jeg er morsomt å lære bort ting, altså at det er hell, at de husker på det og ser at det funker.